En som har fått mye godt stoff ut av deg var kabaretkunstnerinnen Elisabeth Reis, som dessverre døde så alt for tidlig. Hvordan samarbeidet dere? Det som særpreget henne var at hun var en født gjøgler selvfølgelig, men hun kunne merkelig nok aldri bli skuespiller. Hun kunne aldri samvirke med andre på en scene, i et team, i en forestilling. Men det morsomme ved henne var at hun var selv et helt teater, med full skuespillerstab inni seg. Det som var morsomt med henne var da å så å si gå inn i dette teater og lokke frem de forskjellige skuespillere hun hadde der. Ofte i samme nummer opptrådte det jo opp til 7 skuespillere gjennom henne. Og det var veldig morsomt å gjøre ting for henne. Det skjedde som en slags ping-pong-spill mellom oss. Hun hadde ofte en sånn litt diffus idé om noe hun hadde lyst på å gjøre, og så spurte hun meg, kan ikke du fortelle meg hva for en idé jeg egentlig har? Så forklarte jeg henne hvilken idé hun hadde, og så begynte hun å gjøre den ideen. Og mens hun gjorde det, så spratt hun omkring i rommet og var alle mulige figurer. Hun tok på seg underlige hatter, hun snodde seg i sjal, hun gikk bort til flygel, spilte det med en hånd og et strenginstrument med en annen. Hun var snart en sosietetsjåle, snart en beatnik, snart en gammel sibylle, snart en sigøynerske. Det var virkelig litt av en virvelvind å komme opp i. Og så slo hun ballen tilbake til meg og sa, gi meg nu ord til dette. Så ga jeg henne ord og slo ballen tilbake, og så skapte hun den figuren. Sånn ble nummerne til. Dette pågikk gjennom 10-12 år oppe i hennes hjem på Lillehammer. Hvorfor er det så få av denne typen i vårt miljø? Det er ikke så lett å svare på. Tiden kaller jo liksom ikke på individualisme da, heller ikke i teaterverdenen. Vel, vi skal i hvert fall få oppleve Elisabeth Reis nå, for vi har et kutt fra 1961 med «Jeg fikk ikke tid», signert André Bjerke.